God dag. I den videre skal jeg snakke om den binomiske sannsynlighetsmodellen. Jeg skal si hva er det som skal til for at vi faktisk kan ha en binomisk sannsynlighetsmodell. Hvor mange kombinasjoner kan du ha av ting? Typisk hvis du kaster kronemynt tre ganger, hvor mange ganger da kan du da få to kron? Vi skal se på sannsynlighetsmodellen. Typisk, hva er sannsynligheten for å få to kroner når du kaster tre kast? Ok. For at du skal ha en binomisk modell, så kan du kun ha to muligheter. Vi sier gjerne at du har suksess eller failure. Kanskje du kan kaste kron og mynt, da enten så får du kron, eller så får du mynt. Du kan si at den mynten kan ikke lande på den smale siden, så det må enten bli kron eller mynt. Det skal være uavhengighet, det vil si at selv om du får kron på første kast, så har det ingen betydning for neste kast. Det kan like gjerne bli kron eller mynt. Du har konstant sannsynlighet, det vil si at sannsynligheten ikke endrer seg. Sannsynligheten for kron og mynt med en rettferdig mynt, den vil være den samme og lik en halv hele veien. Ja, først det med antall kombinasjoner. Antall kombinasjoner skrives slik, n over r. Der n ja, det er hele. Det er alle. La oss si at du har tre frø. Og du skal finne ut hvor mange kombinasjoner har du av to frø som vokser opp. Så R er da utvalget. Antall suksess, faktisk. Antall suksess. Står ikke suksess, men tar suks. Antall suksess. Ja, det kan du bruke kalkulatoren din, så er det samme som NCR. Men du kan naturligvis regne det for hånd, og da er det N fakultet delt på R fakultet ganger med N minus R fakultet. Så vi skal så vise at det der stemmer i et eksempel. Du har tre frø. Tre frø. Tegner jeg dem opp da. Jeg vet ikke om det ser ut som frø. Og du skal plante det. Og så hvor mange måter kan du plante de tre frøene og få to planter. Det var en plante, og så en plante til. Det ligner ikke veldig på en plante, men vi får si at det er en plante. Og så tre frø skal bli to planter. Det er med andre ord to ganger suksess. Og en failure. Skal vi ta og skrive det opp for hånd, så sier vi ja, da må vi ha, ja, kan starte med suksess. Men da er den tredje en failure. Vi kan starte med en suksess, og den neste failure. Og den tredje en suksess. Og da er det faktisk bare en sjanse til, da må du starte med en failure, og så er det to neste suksess. Så vi har tre muligheter.
Jeg kan få det på tre måter. Tre muligheter. Nei, så var det tre måter. Tre måter. Det er tre måter du kan få det til på, og det er de tre der. Suksess, suksess, failure, suksess, failure, suksess, failure, suksess, suksess. Så skal vi se at det blir likedan hvis du putter inn i formen din. For hva er da N? Jo, N når du har tre frø, ja, det må jo være tre. Og R, jo, det er da de suksessene. Så det er to. Så putter du inn igjen her, så vil du få svaret tre ut, men du kan jo regne ut for hånd her. N fakultet. Tre fakultet, med andre ord. Fordi N er tre. Delt på to fakultet. Gange med tre. Minus to fakultet av det. Og det er det samme som tre gange to gange en delt på to gange en gange med tre minus to fakultet, som er en fakultet, som er en. Og det er da faktisk lik tre. Så da ser vi at jo, formelen funka bra i det eksempelet her. Men det gjør den jo naturligvis generelt òg. Da har vi sannsynlighetsmodellen. Den skriver slik. Sannsynligheten for at X, stor X, er lik R. Er lik N over R. Gange P i RT. Gange med 1 minus P oppgitt i N minus R. Ja, jeg kan jo kanskje se en kjapp sånn forklaring på hvorfor må det jo være slik. Jo, her er det jo da antall kombinasjoner. Og her er jo sannsynligheten for suksess oppgitt i RT. Det er jo suksess oppe i hjertet. Så det er for kron og mynt, da, så vil det være 0,5 oppe i så mange ganger du skal ha kron. Og det siste er da 1 minus P, som er sannsynligheten for failure oppe i N minus R, som da er da N minus R vil jo være antall ganger du da feiler. I vårt eksempel så hadde vi at sannsynligheten for at X er lik 2, for det var to planter vi klarte å få til. Ja, det må være fortsatt 3 over 2. Og vi må vite sannsynligheten for suksess, og sannsynligheten for suksess her, den er 0,6. Det er av at frø blir plante. Oi, her var det trangt. 0,6. Sannsynligheten for at du har suksess, altså P av S, den er lik 0,6. Så det er med andre ord 0,6 oppgitt i RT. Og R, hva var det? Jo, R, hva har vi her? Så det er da i andre. Gange med 1 minus P. Og det er da 1 minus 0,6. Oppgitt i N minus R. N har vi
Der R har vi fortsatt nederst, og N minus R, ja, vi kan jo for så vidt skrive det opp da. 3 minus 2. Så regner vi ut. 3 over 2, det har vi regnet ut allerede, det er 3. 0,6 i andre, det er det samme som 0,36. 1 minus 0,6, det er 0,4. Oppvekt i 3 minus 2, som er 1, altså ganger med 0,4. Og det er da lik 0,144. Så sannsynligheten for at nøyaktig to frø vekser opp og blir planta, når du hadde når sannsynligheten for at det var vokst opp på 0,6, 1 år, den er til sammen 0,144. Greit. Hva har vi sett på i dag? Ja, vi har sett på den binomiske sannsynlighetsmodellen. Vi har fortalt at den kan du kun bruke når det er to muligheter, suksess og failure. Det skal være uavhengighet og konstant sannsynlighet. Alle de tre tingene må være til stede for at du skal ha en binomisk modell. Jeg har vist hvordan du kan beregne antall kombinasjoner som da er gitt ut av NCR. Hvis du husker det, så er det for så vidt greit. Den finner du på kalkulatoren din. Og så har jeg vist selve sannsynlighetsmodellen. Greit, det var alt for nå. Jeg skal komme med et eksempel ved oppgave 4.41 fra boka Sigma 1T i neste video. Takk for meg.